Igjen talte Jesus til dem i lignelser. Himmelriket kan sammenlignes med en konge som skulle holde bryllup for sønnen sin. Han sendte tjenerne sine til de innbudte og ba dem komme til bryllupet. Men de ville ikke komme. Da sendte han andre tjenere ut som skulle si til de innbudte: «Festmåltidet har jeg gjort i stand. Oksene og gjøkalvene er slaktet, og alt er ferdig. Kom til bryllupet.» Men de brydde seg ikke om det. En gikk til sin åker, og en annen til sin forretning. Resten av dem la hånd på tjenerne, mishandlet dem og slo dem i hjel. Da ble kongen sint og sendte ut troppene sine, som drepte disse morderne og brente byen deres. Så sa han til tjenerne: «Alt er ferdig til bryllupet, men de innbudte var ikke verdige. Gå derfor ut på veikryssene og innby til bryllupet alle dere finner.» Og tjenerne gikk ut på veiene og samlet alle de kunne finne, både onde og gode. Og bryllupssalen ble full av gjester. Men da kongen kom inn for å hilse på gjestene, fikk han øye på en som ikke hadde på seg bryllupsklær. Han spurte ham: «Min venn, hvordan er du kommet hit inn uten bryllupsklær?» Men han tidde. Da sa kongen til tjenerne: «Bind ham på hender og føtter og kast ham ut i mørket utenfor, der de gråter og skjærer tenner. For mange er kalt, men få er utvalgt.» Da gikk fariseerne bort, og de ble enige om at de ville fange ham i ord. De sendte disiplene sine til ham, sammen med herodianerne, og lot dem si: «Mester, vi vet at du alltid holder deg til sannheten og lærer sant om Guds vei. Du bryr deg ikke om hva andre synes, for du ser ikke på person eller rang. Si oss da hva du mener. Er det tillatt å betale skatt til keiseren eller ikke?» Men Jesus merket ondskapen deres og sa: «Dere hyklere, hvorfor setter dere meg på prøve? Vis meg mynten som skatten betales med.» De rakte ham en denar, og han spurte: «Hvem har bildet og navnet sitt her?» «Keiseren», svarte de. Da sa han til dem: «Så gi keiseren det som tilhører keiseren, og Gud det som tilhører Gud.» De ble forundret over dette svaret, og de forlot ham og gikk sin vei. Samme dag kom noen sadukere til ham. Det er de som hevder at det ikke er noen oppstandelse. De la fram for ham et spørsmål. «Mester», sa de, «Moses har sagt: om en mann dør barnløs, skal hans bror gifte seg med enken for å holde brorens ett oppe. Nå var det 7 brødre hos oss. Den eldste giftet seg, men døde barnløs og etterlot sin kone til broren. På samme måte gikk det med den nest eldste og med den tredje, ja, med alle 7. Sist av dem alle døde kvinnen. Når de så står opp igjen, hvem av de 7 skal da ha henne som kone? Alle har jo vært gift med henne.» Men Jesus svarte dem: «Dere farer vill, fordi dere ikke kjenner skriftene og heller ikke Guds makt. For etter oppstandelsen, verken gifter de seg eller blir giftet bort. Nei, de er som engler i himmelen. Men om de dødes oppstandelse, har dere ikke lest hva Gud har sagt til dere når han sier: jeg er Abrahams Gud og Isaks Gud og Jakobs Gud. Han er ikke en Gud for døde, men for levende.» Folkemengden som hørte dette, var full av undring over hans lære. Da fariseerne hørte at han hadde stoppet munnen på sadukeerne, kom de sammen. Og en av dem, en lovkyndig, spurte for å sette ham på prøve: «Mester, hvilket bud er det største i loven?» Han svarte:
Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, av hele din sjel, av all din forstand. Dette er det største og første budet. Men det andre er like stort. Du skal elske din neste som deg selv. På disse to budene hviler hele loven og profetene. Mens fariserne var samlet, spurte Jesus dem: «Hva mener dere om Messias? Hvem er hans sønn av?» «David», svarte de. Jesus sa: «Hvordan kan da David ved ånden kalle ham Herre? Han sier jo: Herren sa til min Herre: Sett deg ved min høyre hånd, til jeg får lagt dine fiender under dine føtter.» Når David altså kaller ham Herre, hvordan kan han da være Davids sønn? Ingen kunne svare ham et ord. Og fra den dagen våget heller ikke noen å spørre ham mer. Så talte Jesus til folket og til disiplene og sa: «På stolen til Moses sitter de skriftlærde og fariserne. Alt det de sier skal dere derfor gjøre og holde. Men det de gjør skal dere ikke rette dere etter. For de sier ett og gjør noe annet. De binder tunge bører som ikke er til å bære, og legger dem på skuldrene til folk. Men selv vil de ikke løfte en finger for å flytte dem. Alle sine gjerninger gjør de for at folk skal se det. De gjør bønneremmene brede og minneduskene store. De liker å ha hedersplassene i selskaper og sitte fremst i synagogene, og at folk hilser dem på torget og kaller dem rabbi. Men dere skal ikke la noen kalle dere rabbi, for én er mesteren deres, og dere er alle søsken. Og dere skal ikke kalle noen her på jorden far, for én er deres far, han som er i himmelen. La heller ikke noen kalle dere lærere, for dere har én lærer, Kristus. Den største blant dere skal være tjeneren deres. Den som setter seg selv høyt, skal settes lavt. Og den som setter seg selv lavt, skal settes høyt.